Velkommen til årets første episode av Skravleklassen. Fortsatt lockdown. Det vil si at jeg må intervjue mennesker på Zoom, som jeg ønsker å snakke med. Og Anders og jeg prater med hverandre, og han prater med sine på Zoom eller live, hvis han får til det. Og si som Camilla Stoltenberg, dere får holde ut litt til. Om 14 dager så kan vi se om... Vi kan komme tilbake til normalen, hvis dere er snille barn. Så det det. I dag, den første episoden i 2021, har jeg med meg en person som jeg har gledet meg til å snakke med i 20 år. Fordi han var nemlig rektor på, eller studieveileder, eller rektor på Westerdals film- og tv-linja, når jeg gikk der helt i starten av 2000-tallet. Det var vel det andre kullet, sammen med som et Even Stormyr. Så var det altså dagens gjest, filosof, professor på Høgskolen Innlandet, Einar Øvrenge. Og når jeg sier at jeg drømte om å snakke med deg 20 år, så det fordi vi passerte hverandre i gangen mange ganger, og jeg visste at du var filosof, og jeg var ung og nihilistisk og opptatt av sikkert dårlig filosofi, men jeg tenkte at jeg ville i hvert fall snakke med deg. Jeg har aldri møtt en ekte filosof før, da. Møtt mange psykoanalytikere, men ingen ekte filosofer. Jeg vil veldig gjerne snakke med han. Og så er det en... Det ønsket har modnet da i... Ja, det vel nesten eksakt 20 år, eller 19 år. Nå, etter å ha lest kronikken hans i diverse aviser siden nedstengingen i mars, om frihet og konformitet og korona og flere ting, så jeg mitt snitt til å invitere han, og han takket jeg veldig glad. Så velkommen til deg, Einar Øvrenge. Tusen takk. Har du hatt det samme brennende ønske om å snakke med meg i 20 år? Jeg en liten, kanskje ikke 20 da, men du jo en stemme som har dukket opp med en stund nå, i hvert fall jeg håper å si mitt, så jeg har hørt det, med et annet perspektiv, en annen vei inn i noen problemstillinger, et annet ståsted, og det liker jeg veldig godt. Jeg behøver ikke nødvendigvis være enig, men jeg bare liker det veldig godt. Jeg og det vil si at det ikke konformer på mange måter, da. Det som sier har et annet perspektiv inn på en sak, og belyser på den måten, det det veldig lite av i Norge. Det ekstremt lite av det i Norge. Vi et konformt folkeslag. Skulle kanskje ikke tro at vi burde være det, for vi ganske få, men og det ganske lang avstand med oss i utgangspunktet med oss. Men vi det. Så sånn sett så har jeg vært nysgjerrig, og dette ordet skravelklassen har vært et eller annet sted bak i hodet mitt en liten stund. At der skjer det noe. Sånn sett så var det sånn når du henvendte deg, så tenkte jeg at ja, absolutt, dette ble jeg med på. Kult. Nei, men da bare setter vi i gang, og jeg tror jeg skal... Jeg har jo lest en del filosofi senere årene, og litt ekstra mye de senere dagene. Det blir jo litt podcast og YouTube og sånn selvfølgelig også nå, da. Så jeg bestemte meg for å ta en litt sånn sokratisk rolle, uten å prøve å brife med det, men bare... begynne med det helt åpne og enkle. Jeg kunne egentlig like gjerne bare sagt ta en Westerdals tilnærming, for det ja-hatten på. Ja. Så vi jo mange med meg nå som våkner opp til nye restriksjoner og pressekonferanser og overskrifter hvor FHI og statsminister og helseminister gjentar stadig hvor alvorlig situasjonen og den mer alvorlig enn i går, og vi må skrenke inn, og vi må passe på, og vi må være med på dugnaden, og begynner å bli sliten, og kanskje også føler meg ganske redd, egentlig. Og ikke bare i forhold til sykdommen, men også i forhold til omveltningen i samfunnet, ikke bare det norske samfunnet, men det skjer jo veldig mye i en tett sammenvevet verden. Det skjer mye i USA som skummelt. Vi redde, da. Det min påstand.
som mennesker. Jeg redd, jeg har mye angst. Jeg har angst fra før også. Jeg tror jeg kan kjenne på den. Et vitt begrep. Et nytt og vitt begrep, koronaangsten. Jeg kjenner den på kroppen, liksom. Hva, på hvilken måte kan filosofer hjelpe til med å eventuelt lindre på denne redselen, frykten som vi sitter jeg og jeg tror mange av oss sitter og kjenner på nå? Ja, først så jobber jo filosofien med begreper. Å finne de riktige begrepene på det vi opplever. Veldig opptatt av det. Og så jobber vi til viss grad med tradisjon. Det vil si, hva har vi bakover I tid for å hjelpe oss forstå? Det noe vi har lært tidligere, så vi kan bruke for å analysere det som skjer nå? Og så jobber vi også veldig ofte med det vi kaller et slags kontradiksjonsprinsipp. Som et utgangspunkt for alt det vi driver med. Du skal ikke motsi deg selv. Altså et krav om selvmotsigelsesfrihet. Det veldig viktig. Og så det et prinsipp til, og det det vi kaller et formelle likhetsprinsipp, at vi tenker at like tilfeller skal behandles likt. Det vil si, hvordan håndterer vi vanlige farer? Ikke sant? I et demokrati. Og vi kan jo ta det siste. For eksempel så demokrati et åpent samfunn, og et åpent samfunn et relativt farlig samfunn. Du kan bli utsatt for kriminalitet, du kan bli utsatt for andres litt vilkårlige handlinger, andre, vi har frihet til å styre våre liv, og så tenker vi at det en begrensning der, vi får ikke lov til å styre våre liv slik at det ødelegger andres rett til å styre sin liv, så du får ikke lov til å kjøre så fort du vil på veien. Det får du ikke lov til. Men du får lov til å kjøre 110 km mot veien, og det ganske fort altså. Det dør folk av. Du kunne ha hindret enhver form for trafikkdød umiddelbart hvis du satte fartsgrensen ned til 10 km I timen. Da det ingen som hadde død I trafikken med et mulig unntak av kjedsomhet. Men ingen hadde død. Kunne forby biler? Ja, eller forby biler. Eller bare sette fartsgrensen ned til 10 km I timen. Overalt. Du kommer frem på 10 km I timen og tar bare veldig mye lengre tid. Men det velger vi å ikke gjøre, for vi tenker at det ikke forenlig med å leve I et åpent samfunn. For det alltid, og jeg jobber mye med etikk, det alltid balanser alt du tar av beslutninger og vedtak I på et åpent samfunn, så veier du forhold opp mot hverandre, for det mange ting som viktig for folk på en og samme tid. Det ikke en sak som viktig. Jeg husker jo når Norge fikk HIV, som et virus, ikke sant, som kom på 1780-tallet. Nå var det mer vanskeligere å få, da, men det var 100% dødelig når vi fikk det. Fortsatt så kom det ganske mange fantasifulle forslag, men typisk så vil man si, vent nå litt, hold your horses. Vi har levd med terror en god stund, og terror veldig, veldig farlig. Men typisk da, så myndighetene alltid sagt at ja, terror veldig, veldig farlig, men vi må ha litt statistikk I hodene. Sannsynligheten for å bli utsatt for det veldig, veldig liten. Så selv om det veldig, veldig farlig, hvis du blir utsatt for det, veldig dødelig, så det veldig, veldig liten sannsynlighet for å bli utsatt for det. Så vi kan på en måte ikke avdemokratere et samfunn for å beskytte oss mot terror, hvilket egentlig det terroristen ønsker. Terroristen ønsker jo, har jo to mål. Først å ramme forbipasserende, andre å skremme samfunnet slik at det stenger ned seg selv. Og så tenker vi at, og da bruker vi likhetsprinsippet, og så sammenligner vi nye situasjoner, og så tenker vi, den situasjonen like en sånn situasjon, eller en sånn situasjon, det sammenheng mellom det vi driver med sånn? Og det tenker jeg et viktig verktøy, også I dag, for å sette ting litt I sammenheng. Fordi hvis man, og det å gjøre seg selv mindre redd, på en måte. Ikke sant? Det å si, ja, mennesker har opplevd det før, hvordan håndterte de det før, det vi må forhindre at vi havner I et slags hysteri, eller at vi havner I en sånn der, sånn enstaksblindhet. Og det tror jeg vi kanskje på vei med å gjøre nå. Hvor det bare en sak som viktig. Og det veldig farlig, for det kan gjøre oss etisk blinde. Altså, vi ser ikke at det veldig mye annet som viktig, og ting må balanseres opp hverandre. Så det en type analyse, og det jeg har jo skrevet kanskje ganske mange kronikker de siste 7-8 månedene, for det min måte å håndtere og bearbeide på gjennom skriving. Og da kronikk ganske deilig, for du må begrense deg. Du får ikke lov til å skrive en hel bok. Så du må begrense deg veldig, og da stramme inn akkurat hva, finne ut hva du mener. Og det en måte å og gjøre på en måte det den greske filosofien interesserte oss for, eller Sokrates interesserte oss for, så til viss grad overta styringen av oss selv gjennom refleksjon.
og på den også blir mye mindre utsatt for manipulasjon, blir skremt, blir ledet I retninger du ikke vil, holder fatt på et perspektiv, for du mener at det en god begrunnelse for det. Krever begrunnelser av de som tar beslutninger, og krever saklige begrunnelser. Det viktige øvelser, og ikke rett og slett psykologisere det hele. Folk skremt fordi de vet ikke hva som skjer, folk skremt, ikke nødvendig, noen skremt fordi de redd viruset, noen skremt fordi de redd grepene, politiske grep som tas, noen skremt fordi de redd for demokratiet, noen skremt fordi de mister huset sitt, mister jobben sin, mister levebrødet sitt, og så videre. Mange grunner til skremt, og så samtidig så kan vi, men hvis vi veldig skremte, så vi også litt sånn, vi litt sånn farlige I det politiske. Det vanskelig å opprettholde et fungerende demokrati med veldig mange skremte mennesker. Vi kommer tilbake til korona, som sikkert blir en slags overbygning, men jeg har fortsatt lyst til å holde meg litt I filosofihistorien, for jeg tror lytterne både synes det interessant og har gått av et annet perspektiv. Mediene fylles av politikere og ulike type helsepersonell som nærmest har monopol på oppmerksomheten vår nå. Så vi selvfølgelig ser bort fra sosiale medieplattformer og TikTok og sånn som barna og ungdommene på. Det var vel en kjent historiker, kommer ikke på det I farta, som sa historien gjentar seg sjelden, men den rimer ofte. Du snakket om antikken og Sokrates og Platon da. Hva var det de var redde for da I forhold til det demokratiet de hadde der? Platon var ikke noen utpreget demokrat. Han mente at de som hadde visdom burde styre, hvilket var filosofene, så det jo interessant perspektiv det, men de gangene filosofene har prøvd seg ettertid, så har det ikke gått så bra. Du kan godt si at noe av den tenkningen, et spørsmål man typisk ville stilt seg antikken, beklager, en til, det var, eller som Aristoteles da, du må regne inn Aristoteles, som kalles ja. Det var spørsmålet, hva det gode samfunn? Det var de opptatt av. Og det var en grunn til at de var opptatt av det, og det var omveltninger, altså gamle samfunnsformer stod litt for fall, det gamle aristokrati stod for fall, gamle måter å styre stod for fall. Mennesker begynte å bo sammen på en ny måte. De var ikke samlet fordi de I utgangspunktet hadde et fellesskap, at de var den samme familien, stammen, hadde samme opprinnshistorie, trodde på de samme gudene, eller snakket det samme språket for en slags skyld. De fikk fremveksten av bystater, hvor det var en pluralisme, da, kan du si, at hvor mennesker kom fra mange forskjellige lag, kom fra mange forskjellige steder, trodde på forskjellige guder til en viss grad, hadde forskjellige rutiner, hadde forskjellige opprinnelseshistorier, snakket en dog ikke nødvendigvis samme språk. Og da dukket jo spørsmålet på hvordan skal vi holde et sånt fellesskap gående, en integreringsutfordring. Og da dukket seg selvsagt spørsmålet på hva et godt samfunn, og da svarte Aristoteles på en veldig aristotelisk måte. Han svarte at et godt samfunn det et sted hvor mennesker kan leve gode liv. Det et godt samfunn. Sånn svarer filosofer. Det dukker gjerne opp nye spørsmål. Og selvfølgelig så det de nye spørsmålene. Hva et godt liv for et menneske? Det det søte liv? Det å få dekket alle sine behov? Det å ikke dø, for eksempel? Men det håpløst, for det skal vi, så det kan ikke være det. Det å ikke bli syk? Det vanskelig og veldig grek, for det skal vi også bli. Det å være trygg, ja, til en viss grad? Det å vinne hovedgevinsten I vikinglotto? Tja, da det ikke mange som får det gode liv. Til slutt sa Aristoteles at nei, det gode liv, det lever vi når vi lever I samsvar med vår menneskelige natur. Og da dukker det opp en nytt spørsmål. Hva det? Det skriver han en bok om. Verdens første psykologibok, kan man kanskje si. Det anima om sjelen. Hvor han forsøker å si noe om det, og den boken, det nesten vanskelig å overdrive betydningen av det han kom med der. Han sier hovedskillet I verden går med det som lever og det som ikke lever. Og det som lever, det det som I stand til å endre seg I kraft av seg selv fra innsiden og ut. Det være planter, dyr og mennesker. Og de sjel, sier han. Det ikke noe mer mystisk enn han førkristen tenker. Så de sjel. Steiner kan endres, men bare fra utsiden og inn. Bare ved hjelp av yttre manipulasjon, men ikke av kraft av seg selv.
Men så jo disse tingene som lever har skjell på forskjellige nivåer. Vi har planter som en evne til å oppta næring vokse og forplante seg. En vegetativ skjell. Og det gjør ikke noe med det, sier Sopus. Dyr har en animalsk skjell I tillegg til det vegetative. De kan føle behov, og de følte behovene utløser adferd. Sulten går etter mat. Skremt angriper eller flykter. Det ligger altså ikke noen refleksjon nødvendigvis da, mellom det å føle et behov og det å agere på det. Sånn kan vi mennesker være også, men vi har en sjelsdelsins I Aristoteles som den rasjonelle, og det at vi ikke utelukkende styrt av våre behov, men I stand til å styre hvordan vi skal forholde oss til det. Vi kan ta valg og beslutninger. Vi kan ha lyst til å gjøre noe, så kan vi la være. Vi kan ikke ha lyst til å gjøre noe, men vi kan tvinge oss til det. Og det vi alene om, og derfor så definerer den evnen også. Og vi da et rasjonelt dyr, vi da I stand til å styre oss selv I kraft av vår egen rasjonalitet. Altså ikke alltid oss selv, men typisk handlingene våre, og ikke tankene og følelser, ja tankene, men ikke følelser, men vi kan si hvordan vi håndterer det. Og den egenskapen der, det nesten umulig å overdrive betydningen av de tankene der, så et godt samfunn, det må være et sted hvor mennesker får lov til å styre seg selv. For å ha den rollen I sitt liv. Men så det sånn at den kan ikke være helt fri, fordi der vi møter andre som har den samme rollen, så du skal få lov til å leve ditt liv slik du ønsker det, med den begrensningen at du skal ikke frata andre retten til akkurat det samme. Med andre ord, du får altså ikke kjøre så fort du vil, på en måte. Men du kan ikke overdrive the common good og si at det kan begrenses så mye som mulig, for det visse ting du ikke kan fjerne, og samtidig ikke da fjerne. Grunnlag for et godt liv. Så det en balansering hele tiden som ligger der. Men det ikke nok å si at noe av det du gjør kan være farlig for andre mennesker. Det ikke nok. Det må være graderes opp til et visst nivå. Og da synes jeg, fartsgrenser et godt eksempel. Ja, 110 kilometer veldig, veldig fort og veldig, veldig farlig. Men vi tenker at såpass må det kunne være for at vi skal kunne, altså såpass grad av frihet må vi kunne. Og vi må ha et slingringsmål der, som sier at det lov til å kjøre 110, men jeg velger bare å kjøre 90 akkurat her, for jeg utøver et skjønn styrke. De tankene der, for meg selve grunnplanken I hele den filosofiske tradisjonen, og kanskje den hele humanistiske tradisjonen. Det som ligger, det tankegodt som ligger der, nesten alle filosofer etterpå, plukker opp dette her I en eller annen fasong, og bringer det litt videre. Jeg har jobbet med moderne filosofi, men du finner jo nok at jeg tok min doktor at Martin Heidegger skrevet mye om Hannah Arendt og de her. Det jo det 20. århundre. Men du vil finne igjen disse tankene her hele tiden. Men så kom jo etter antikken, så kom jo kristendommen inn fra venstre og rotet det til. Ja, rotet og rotet det. Du har jo forskjellige religioner. På det tidspunktet når kristendommen meldte seg, så var jo kristendommen det nye og antikkens tenkning det gamle. Og det jo gjerne sånn at man bruker det gamle for å forstå det nye, for man må ha noen begreper. Så for å forstå hva som ligger I kristendommen, så brukte man gresk filosofi. Man som Augustin, kirkefaderen Augustin for eksempel, som brukte Platon. Som håper seg smelte sammen Platon og kristendommen til viss grad, og kristnet Platon, eller platoniserte kristendommen. Og I høymiddelalderen, 12-13-tallet, så gjenoppdaget muslimene faktisk Aristoteles. Og det ble en kamp mellom de kristne og muslimene som skulle eie Aristoteles, for Aristoteles var så overbevisende. og da aristoteliserte man kristendommen, eller kristnet Aristoteles, og du fikk egentlig to versjoner av kristendommen. Den platonske versjonen den vi finner igjen I protestantismen, og den aristoteliske versjonen, det katolisismen. Men kristendommen, I mitt hode, jeg kristen, så opplever jeg ikke det nødvendigvis som noe som roter det til, men det klart at det nye måte, men noe av det grunnleggende, den vektleggende av dette som jeg peker på, som kan kalles menneskets frihet, da, eller autonomi, som vi vil kanskje si som moderne språkdrakt, at vi selvstyrende, jo fortsatt helt grunnleggende I kristendommen. Altså. Det den store spenningen I kristendommen mellom Guds allmakt og din frihet og problemstillingen kalles det ondes problem. Det onde finnes, og Gud god. Hvor kommer ondskapen fra da? Det må jo kunne komme fra våre valg. Ikke sant? Så du finner, så du bare, håper å si,
spenningen blir klare, den eksistensielle spenningen på det å være et menneske blir nesten enda klarere på en måte med kristendommen. Men det noe meg. Er det forenlig å være kristen og filosof? Nei, det har jo ikke nødvendigvis handlet om hverandre å gjøre. Nei. Altså, for meg handler jo filosofien ikke bare om å finne svarene, men å stille de veldig gode spørsmålene. Altså forsøke å altså jeg sliter litt hvis jeg overhovedet ikke forstår noe. mens kristendom handler om å tro. Det ikke noe nødvendigvis saklige argumenter, altså det ikke der vi nødvendigvis. De fleste filosofene fra Augustin og frem til Martin Heidegger da, på 20-tallet har jo vært, i vår tradisjon har vært kristne selvfølgelig, men det er jo en mer, skal vi si, sånn tidsmessig grunn til det. Altså hvis du var intellektuell på 15-16-17 år, så var du kristen. Simpelthen. I dag det jo. Men altså, det ikke noe mer problematisk å være det enn å være ateist, enn å være muslim, eller, altså, ikke sant, jødisk, eller, you know, you name it. Da var du litt sånn William of Baskerville på den tiden. Hva? Ja, da var du litt sånn William of Baskerville. Ja vel, fortell. Nei, det er Sean Connery I Rosens navn. Ja, den ja. Ja, selvfølgelig. Men der finner du det er senmiddelalderen. Og det er selve brytningen, der ser du, der begynner kristendommen å egentlig bli så sterk at den ikke gir trygghet lenger. Den begynner å bli vilkårlig. Og Guds allmakt så håper jeg uforståelig på en måte. Så det begynner å vokse frem en naturtenkning som opprinnelig var djevelsk, ikke sant? Og den boken, hele den filmen handler om som du leter etter, det var en Aristoteles bok om humoren. Ja. For man skulle jo ikke le. Så og William Baskerville, han tilhører jo dette nye moderne, han bruker enda briller, ikke sant, for å kunne se ting enda skarpere. Og så flytter vi oss enda litt lenger frem i tid, forbi senmiddelalderen og til i hvert fall den brittiske revolusjon. Da kommer det en ny generasjon tenkere. Ja, da begynner jo selvfølgelig disse revolusjonene, det litt artig dette revolusjonsbegrepet, for det rent etymologisk som det ble brukt, det handler om å finne tilbake til en tidligere orden, plutselig nok. Men det presser seg jo frem, det en tenkning ut mennesket når du får en kirkefrigjør kirkesplittelse, som fra 1200-1300, som på der gjæring da, frem til 1520, så begynner jo kirken å miste det grep de har, den makten, den absolute makten, ikke sant, som de hadde, det var en videreføring av Romerriket, ikke sant, på en måte var en enorm makt, på økonomisk makt, religiøs makt, de styrte ikke bare det hinside, de styrte denne side, de styrte livet på begge sider. Og holdt på å si, individet var et syndig, irrasjonelt vesen som ikke evnet å styre seg selv, den tanken der. Og så kom man inn i renessansen. Og renessansen, da duket begrepet om middelalderen opp, det var den der mørketida mellom antikken og dem selv. Og man tenkte man skulle finne tilbake til det stolte antikke mennesket. Det greske bystatsindividet som var i stand til å styre seg selv og ikke trengte å bli styrt. Og det dukket jo da opp en del tanker som veldig sentrale i dag. Den tanken på at etter hvert, og dette fører jo til revolusjoner, brittiske ifra, men ikke minst når vi kommer litt lenger opp de andre revolusjonene, at individet altså folket kan styre seg selv, det trenger ikke å bli styrt på den måten her, ikke sant? Er det Hobbes og mot Locke? Det er mange, la oss bare si at det jo en tendens, du kan si at det som skjer at du får en økende individualisering, du får en økende, veldig mye som skjer i den perioden der, fremveksten av nasjonalstater, fremveksten av nasjonale språk, fremveksten av gryende kapitalisme, etter hvert en vitenskapelig revolusjon, det vil si hvor mennesker forstår etter hvert at det er på en måte ikke, det er ikke Gud som holder oss her på jorda, det er tyngdekraften. Du kan si at det som skjer i den perioden der, at Gud mister stadig vekk sin makt, ikke sant, altså
med Newton så mister han makt over den fysiske naturen, altså at man då det tyngdekraften som holder oss på jorda, det ikke Gud som holder oss her. Med Darwin så mister han makt over biologien, mennesket ikke skapt i Guds bilde, ikke sant? Vi har det evolusjonen som preget hele, selv om Darwin var prest i for seg, så var jo kreasjonist kanskje en forstand at Gud skapte den først seg selv, men resten jo ikke Guds verk som blir til. Så tenker vi at ja, men da remonstrerer vel kanskje Gud på et eller annet måte i bevissthet, og så kommer Freud og sier at nei, det seksuelle frustrasjoner fra barndommen som driver på der, så Gud mister et slags ståsted på mange måter i livene våre. Og da blir, når en makt forsvinner, så blir det alltid et vakuum, fordi makt alltid et nullsumspill. Når en får makt, så mister den andre makt, og når noen tapper makt, så det noen som får makt. Og det jo da tanken om at individet kan i sterkere grad tre inn i den rollen selv, være sin, om ikke egen Gud, så i hvert fall være den som styrer seg selv. Og dette kan være en slags sånn moderat humanisme, for vi styrer ikke alt ved oss selv, vi styrer ikke biologien vår, men nå har vi jo kommet over en, og det jo foregrepet mye, men når vi kommer i en sånn post- transhumanistisk posisjon, så tenker vi kan virkelig bli våre egne guder og få til det som menneskeheten, noen mener at menneskeheten alltid har søkt, nemlig evig liv. At vi gjenskaper oss selv, vi hjelper alt omtrent. Med Indiana Jones som leder vår. Ja, ikke sant? Og hele den tanken der er jo, men pussy nok hvis vi går tilbake til de greske tragediene og sånt, så dukker det alltid opp en eller annen gudinne som tilbyr heltene udødelighet, og de velger alltid døden. Og det tror jeg skyldes at de velger meningen, at udødelighet er meningsløst. Ja, det er et begrep som ligger under og vaker hele tiden i alt du sier her, og det er jo mening. Hvis livet ikke har en følelse av mening, eller hvis tilværelsen mangler mening, så er det mørkt og sort og tomt. Det er det. Vi sliter nok veldig med å ikke greie, og så kan jeg godt si at det er ikke sikkert det finnes mening i universet. Vanskelig å si det. Men vi er kanskje avhengige av mening. Vi forsøker å gi mening. Vi forsøker noen gang å gi mening til å åpenbart meningsløse. Altså du går på skitur over Hardangervidda og får et flygel i huet. Altså, hvorfor skjedde det akkurat meg? Og så forsøker vi til og med å gi mening til det. Ja, men altså det, for å kunne leve med det. Så vi må gi mening for å kunne leve med det. Og jeg tenker jo at ingen gjør meningsløse ting. De gjør ting som ser meningsløse ut for andre, men mennesker utfører ikke meningsløse handlinger. De kan ta dumme valg og handlinger. De kan ta utrolig lite konstruktive valg og handlinger og sånt. Men de gjør det med en mulig unntak av sen buddhister. Jeg vet ikke, men de søker kanskje mening i det meningsløse, muligens. Det får liksom satanistens problem, ikke sant? Men ellers så tror jeg vi driv med mening. Og så kommer opplysningstiden. Ja. Og den franske revolusjonen. Ja, den ikke bare vakker, men opplysningstiden er jo på mange måter så innleder jo, altså ja, litt før opplysningstiden da, skal vi si 30-årskrigen på 1900-tallet, innleder jo på sett og vis det vi kaller moderne. En økende altså avkristning, økende sekularisering, økende vekt på individets selvbestemmelse, altså autonomi, økende vekt på opplysning i form av fornuftsbruk, fremveksten av vitenskapelig metode. Antikken i middelalderen så drev man masse naturstudier, men det vi kaller den vitenskapelige metoden, det at du tester teorier mot observasjoner, og hvis det er konflikt mellom teori og observasjon, så faller teorien. Den metoden, som er et stor grad av suksess, den begynner å vokse sakte og sikkert frem, og det egaliserer det hele, det viser at alle som er besittelse av en fornuft kan gå inn i det området der. Og det vil da si hvem som helst egentlig, kan systematisk tilegne seg den kunnskapen og frigjøre seg, og da får du tilbake til Francis Bacons tanke om at kunnskap er makt. Kunnskap er makt, men han tenkte nok mest i forhold til naturen, og legge naturen under seg og bruke den som vår ressurs, for eksempel. Så du trenger ikke være redd naturen. En lang tid så var mennesker redd naturen, og så hadde en liten periode hvor mennesker ikke tenkte å være redd naturen, og nå er vi så lite redd naturen at naturen begynner å bli redd oss. Og samspillet der er jo alltid interessant, og jeg tenker at det skal være et samspill. Men opplysningstiden er jo den type frigjøring, men så
så kan for mange bli så kald og kjølig, og så får du romantikken som en sånn type tilbakevending igjen, ikke sant? Ja, det tok ikke lang tid før vi fikk en som Rousseau, som ikke var så glad I å kalle rasjonelle samfunnet. Nei, ikke sant? Og da får du litt av det samme, den følelsen, for eksempel betydning, mer, at mennesket består av noe mer enn bare fornuft, for eksempel da. Ikke sant? At det noe annet ved oss som har stor betydning også. Og begge deler I for seg riktig. Men det ofte man hører at ingen har hatt så stor påvirkning på vårt samfunn som prikk, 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 Platon. Etter Platon det kun Heidegger som altså, ja. etter sånne computer scientists, altså, etter Wittgenstein det ikke vært noe interessant filosofi. Ja. Men også at ingen har hatt større betydning for vårt vestlige samfunn enn Rousseau. Hva legges I alle disse? Nei, det jo... Til viss grad kan du jo si at det sant alt sammen, fordi det ikke så mye man diskuterer I filosofien. Det noen ting som går inn hele tiden. Og du kan jo godt si at hvis du går til Platon da, og la oss si Platon Aristoteles da, antikken, så det jo vanskelig å si, finne noe etter som ikke de også toucher borti, til viss grad. Mm. Altså, med etikk, dydsetikken jo Platon Aristoteles for eksempel, så det dukket opp andre etiske tradisjoner som mer moderne, konsekvensetikken, pliktetikken og sånt nå. Men de toucher borti noe, men det tror jeg til viss grad har noe med den menneskelige antropologi å gjøre. At det visse spørsmål vi mennesker opptatt av, fordi vi mennesker. Det noen evner vi har, noen styrker vi har, noen begrensninger vi har, som... forholdsvis allmenne, og mennesker erfarer de. Så derfor det veldig lett å si det. Jeg skrev min doktorgrad om Martin Heidegger, og han var en stor tenker, men en rufsete politisk figur, for å si det mildt. Men han sto jo veldig I tradisjon, og det gjør mange filosofer står veldig I tradisjon, så han ville alltid tenke igjennom Platon og Aristoteles og Augustin og Kant, og så finnes vi det. Så man tenker jo gjennom disse her, man står på skuldrene til det, og hver gang du får en sånn helt sånn solofilosof som har liksom tenkt ut alt selv, så det ofte veldig trivielt, eller så ikke det sant. Sånn som Hegel, for eksempel. Ja, men det sant står også på hodet til noen. Det vanskelig å tenke seg noen tenker uten den tenker som for. Men var det ikke sånn at Heidegger, at man mener at han virkelig... stilte noen spørsmål som aldri hadde blitt stilt før. Ja, det ikke sant, og du mente han ikke engang selv, men han mente at vi hadde glemt å stille dem. Ja. Han gikk langt tilbake til det, han mente det var førsokratikerne, altså filosofene førsokratis. Ja, det jo klart at det vanskelig å si det, for vi har svært lite tekst å gå på, og tenke med førsokratis. Men kan du si at Heidegger utvilsomt en veldig sentral filosof, hvis du går bare og ser på hvor mye som skrives om han, og hva han bruker til, og alle de områdene han har hatt betydning. Men det helt umulig å tenke seg en filosof som Heidegger uten å tenke en Aristoteles, Husserl, Kant, sånne filosofer, helt umulig. Men så samtidig jo alle filosofer et barn av sin tid, så det noe som utkristalliserer seg som gjør det mer naturlig å stille noen spørsmål fremfor andre spørsmål. Du har to filosofer som har hatt enorm påvirkning på moderne filosofi, det Heidegger og Wittgenstein. Begge ble født I 1889. De bodde ikke langt unna hverandre, helt tatt. Vi har ikke noe sikkert tegn på at de møttes noen gang. De hadde sine, vi snakket alltid om den tidlige og sene på begge to. Og den sene versjonen av begge to kritiserte den tidlige versjonen av begge to. Og hvis vi skal si den store virketiden, så var jo mellomkrigstiden. Og I det området de bodde da, så var det jo veldig mye som skjedde. Ikke sant? Og de er nok helt upåvirket av hverandre, og de snakker om... De står I helt forskjellige tradisjoner. Men begge to snakker om praksis og bruk som et utgangspunkt. Altså en praksis du en praksis du befinner deg inni, og som kan gjøre deg litt blind for at du I den praksisen. Altså ikke sånn. Heidegger snakker om bruk av ting I historien, og Heidegger snakker om bruk av språk. Og
Og begge nok en reaksjon I sterk grad på det som foregår rundt dem, og med en forskjellig reaksjon, men likevel reaksjon. Så det jo samspillet, mens Wittgenstein kommer jo, skal vi si, mer sånn logisk, matematisk bakgrunn, men det mye mer, skal vi si, det ikke bare den kjølige tenkningen hos Wittgenstein, det mye annet I den bakgrunnen der også. Heidegger var jo jesuit opprinnelig, jesuit novise, men og kommer fra en veldig klar sånn katolsk intellektuell tradisjon, altså sånn utdanningsmessig. Og nå kommer vi jo til det som mest relevant for deg kanskje, og det jo at Heidegger hadde flere elever, blant annet Marcuse og ikke minst Hannah Arendt, som du ekspert på. Ja, litt. Kan du først fortelle litt om, jeg leser den Heideggers testamentet, som handler jo litt mer om de gromsete sidene av hans politikk, men det jo for så vidt interessant historisk. Kan du si litt om dynamikken der? Hun var jo jødisk, og læreren hans var vel også, Husserl var vel også jødisk? Han var jødisk, ja. Og så skal vi si assimilert mer eller mindre, men det altså Heidegger. Jeg jobbet veldig mye med det som ofte kalles den første Heidegger som munnet ut I hans hovedverk, og jeg vil si det eneste hovedverket hans, med Sein und Zeit, altså Verden og tid, som kom I 1926. Som en av de store filosofiske verkene I det 20. århundre. Uferdig, men det jo alle filosofer, men som vil stå der om 500 år også, helt sikkert. Hvor han til viss grad tar tak I forskjellige tradisjoner og bringer de sammen, men selvfølgelig sier noe særegent om menneske, da, kan du si. Det handler om hva det vil si å være menneske, og man stiller jo spørsmål som høres litt mystisk ut, hvorfor er det noe, ikke snarere ingenting? Ikke sant? Men I det hovedverket der så sier han litt om hva det som kjennetegner å være menneske. Altså, og det han kanskje mest opptatt av, at vi mennesker kanskje I større grad enn å være utstrakt I rommet, som andre ting så vi utstrakt I tiden. Det vil si at når vi mennesker, så vi alltid allerede involvert I noe. Vi alltid allerede der, så vi alltid fortidige. Men vi også alltid fremtidige. Og det nå vi lever I et ganske tykt nå, det rommer noe fortid og fremtid. Og sånn beveger vi oss gjennom livet på den måten der. Og vi forholder oss, vi legger alltid veldig mye rundt oss øde, det vil si vi kan alltid velge, ta valg, det alltid valg vi kan ta som vi ikke tar, som gjør at vi skyggelegger veldig mye av hvordan livet vårt kunne ha vært, for det kunne ha vært helt annerledes. Og det vår skyld, sier han, på en måte som mennesker. Og da det en sekularisering av et kristens skyldsbegrep, egentlig. Det vil si at vi legger ting øde, på en måte. Vi legger ting I mørke. Så livet på mange måter som en lysning I skogen, der vi og skogen rundt. Og nettopp den tanken der, sier han, det liksom unheimelig, at det uhyggelig for oss. Og det det eksistensielle som man har fra kirkegård. Vi har ikke nødvendigvis fast grunn under føttene. Vi har ikke, og sånn det å være menneske. Og men dette blir bort usynlig for oss på sett og vis, fordi vi går inn I meningsgivende praksiser, I sånne instrumentelle sammenhenger hvor vi gjør ting og så videre. Slik at dette på mange måter blir usynlig for oss, så det kanskje nødvendig at det blir for helt tatt orke å leve. Men noen ganger så griper angsten oss, og for Heidegger så det sånn at angsten da ikke en, da ikke en sykdom, Like lite som glede det. Da finnes vi psykologer som mener glede også en sykdom, vil jeg tro. Det finnes jo ymse slag av de. Men angst en eksistensiell vei til innsikt. Det en ubehagelig vei, men det en vei til innsikt. Dette investert fra Kirkegaard for øvrig, altså Kirkegaards analyse av angst. Så mye at vi kan få en innsikt I hva det vil si å være menneske, hva dette representerer og det han skriver om. Men det vi møter da på mange måter ganske skremmende også
på slutten av livet så sier han på disse når han godt kan oss retten, det bare en Gud som kan redde oss. Heidegger var jo, han ble protestant etter hvert, han var også egentlig katolikk, men han har sikkert ikke forlatt kristendom, men som filosof han ikke en kristen, tenker jeg. Han ikke det, han bygger ikke et kristent byggverk. Men han ganske skarp, sånn eksistensiell analyse av hva det vil si å være et menneske, handler tilbake på det at vi skaper mening, men måten vi skaper mening på tilslører på mange måter at det vi som skaper meningen. og kanskje bygger vi autoriteter som ikke finnes på den måten der. Men det vi kanskje avhengig av, for alt kommer til alt, så det antageligvis ikke noe mer mening enn det. Så han kretser rundt den problematikken der, han står liksom språket nesten i veien for hans måte å tenke på, så han blir litt spesiell på slutt. Men du kan si, den tidlige Heidegger, da, før 1930, en ganske tradisjonell filosof i en forstand. Men så sier han, og hele utfordringen fra Kant av, hva slags type erfaring det som kan fortelle oss på vår måte å erfare og oppleve verden på, skjuler egentlig vår måte å erfare og oppleve verden på. Den måten vi opplever erfaren på, skjuler hva som egentlig foregår. Så hvordan kan vi egentlig forstå oss selv da? Og Heidegger mener at det finnes noen sånne eksistensopplevelser som kan utsettes for, altså når forventningene dine, for eksempel, ikke når forventningene ikke slår til. Så kan du få øye på deg selv, du løper ut i bilen for å kjøre for enten noe, så ikke bilen der, for den tauer bort, på en måte står nesten og skal låse opp døra på bilen som ikke der. Og da blir synlig for deg hva du involvert i. Altså når verden rundt deg bryter sammen, eller når du bryter sammen. Angstopplevelsen, når det ikke, og angstopplevelsen greier noen ganger å ikke greie å gi mening til verden. Og da blir det veldig synlig for meg at vi forsøker å gi mening til verden. Eller, jeg har oversatt en bok han skrev som heter Kunstverkets opprinnelse. Noen kunstopplevelser også kan motsette seg vår måte. Vi greier ikke å bruke dem på en måte. De står i veien for oss, som gjør oss selv synlige. Men det vi ser da, ikke nødvendigvis veldig behagelig. Det kan være veldig skremmende. Og det å være menneske på mange måter ganske, ganske skremmende i seg selv. Så vi har mange måter å håndtere det på. Vi skal ikke psykologisere, men som gjør at vi bygger meningssammenhenger. Og det gjør vi. Og vi vil i flyt, for det bra. Men i den flyten så blir vi også samtidig usynlige for oss selv. Noe av det han kretset rundt da. Men han har klassisk tysk filosof, i hvert fall fra Hegel, så de ganske jålete på begrepsgrupp, mye neologisme, mye nyord, skjuler sine påvirkninger og spor veldig godt. Svært sterkt ønske om å være original. De vil ikke at vi vanlige folk skal skjønne det? Nei, du kan si at begrepet sånn som Heidegger og vanlige folk, det var ikke vanlig at man gikk på universitetet, så han omgikkes. Men han hadde noen vanvittig sånne, skal vi si, sånne romantiske fantasier om bonden, ikke sant? Mm. Han var ikke bondsk. Han var kanskje bondsk, men var det ikke. Og brønnen sin og sånn? Absolutt. Hva var det Hanne Arendt tok med seg fra det forholdet og utviklet det videre? Hanne Arendt er en veldig spesiell tenker. Altså hun satt jo og leste Platon på gresk når hun var 15, ikke sant? Så her snakker vi om en... opprinnelig så var ikke hun interessert i hun skrev sin doktorgrad om Augustin 23 år gammel da hadde hun allerede studert under Oslo Heidegger og Jaspers på et samtale, ikke sant? Hun hadde nok på mange måter en Augustin, der er vi over i kristendom, ikke sant? Kristentenking, ikke nødvendigvis jødisk tenkning. Men hun ble jo politisert, kan man si, mot sin ville, i den forstand at i 1933 så ble hun fratatt politiske rettigheter i kraft av å være jødisk, ikke sant? Altså på 30-tallet. Så hun ble liksom politisert. Så hun, både Heidegger og henne, står i en tradisjon som går tilbake til Husserl som kalles fenomenologi. Det er jo en bestemt type tradisjon. Ikke veldig lett å gi en veldig kort beskrivelse av den tradisjonen, men den kan utvikles i mange retninger. Andre som står i en tradisjon er Sartre, for eksempel.
og Merleau-Ponty, mange forskjellige viktige tenkere der i dag påvirket av det. Men det Hanne Arendt I hvert fall gjør etter hvert, som munner ut I det som jeg tenker hovedverkene som kom tidlig på 60-tallet, som heter Vita Aktiva, en engelsk human condition, det veldig påvirket av Heidegger, men hun utviklet en slags politisk tenkning med utgangspunkt I den tradisjonen, som er uhyre viktig. Hun I motsetning til sånn som Heidegger og Wittgenstein, så det ingen karismatiker, hun bygger ingen skole, altså. Heidegger var en type karismatiker og hadde liksom followers rundt seg I alt dette her. Arendt var ikke der, snarere tvert imot egentlig. Hun gikk veldig mot strømmen hele tiden. Men I hvert fall, I mitt hodde så utviklet hun en tenkning som utfordrer på en måte som er helt nødvendig. Og hun selv veldig villig til å utfordre. Hun søkte vi kalte korrigerende annethet, altså et annet ståsted for å korrigere. Og det hun sier selv, selvfølgelig den store revolusjonen I hennes liv, var en av de første ryktene Malthus begynte å komme I 43. Da hun allerede flyktet til USA. Og da sa hun veldig fort at etter hvert som dette ble liksom utfoldet seg, man fikk forståelse for hva som følelsen, at vi mangler begreper for den ondskapen. Vi har ikke begreper for den, fordi i tradisjonen så kan vi si at det hovedsakelig to måter å forstå ondskap på. Det ene går tilbake til Platon, det ondskap som fravær av det gode, altså ondskap ingenting I seg selv, det kun et fravær. Og vanligvis fravær av kunnskap hos Platon. Du gjorde det onde fordi du trodde det var godt, men det var det ikke. Så kristnes Platon, og da blir fravær av Gud, ondskap som fravær av Gud. Altså ondskap som fravær har ingen egen eksistens egentlig. Den ene forstår som ondskap, den andre kan det finnes kant, for eksempel, det den onde vilje. Du har en ond vilje. Du vil ondt. Og så sier Arendt, hvis vi går og ser på Holocaust, så var det ikke fravær av kunnskap som drev menneskene, de visste utmerket hva de gjorde. Men det var heller ikke nødvendigvis den onde vilje. Det var ikke ønske om å skade noen. Det forståelig ondskap. Det man kaller byråkratisk ondskap. Det etter hvert det man kaller en tankeløshet. Det er ikke noe dyp som driver deg I det hele tatt. Annet enn et kanskje konformitet, rett og slett. Et ønske om å gjøre en grei jobb. Ønske om lønnsopp? Nei, ja, det har vært det. Nei, knapt nok det, altså. Det nærmeste kommer egentlig en form for å slutte å tenke. Konformitet. Rett og slett. Som hun kaller den banale ondskapen tvert. Ondskapen absolutt ond men grunnen til det banal og det kanskje mest banale det ren og skjær konformitet det ikke noe annet som opportunisme til en viss grad og konformitet og det hun sa en gang var at det som virkelig sjokkerende at mennesker har gjort seg skyldig I verdens verste form for ondskap uten engang å valgte den det gjør det likevel Og dette jo et tema som går igjen gjennom filosofihistorien. Når de store tenkerne dukker opp, så det jo, om ikke utelukkende, så det I hvert fall ofte I forbindelse med omveltninger I samfunnet. Mm. De greske bystatene var det jo nok av kriger og konflikter, opplysningstiden og revolusjonene, fremveksten av fascismen, begivenhetene har jo fostret mye stor tenkning og nå snakker jo politikere I Norge og I resten av verden om at vi står I en sånn type omveltning da som kan sammenlignes med depresjonen på en måte og altså verste siden I fredstid I Norge og er det lov å håpe på noen gjennombrudd I filosofien, eller noen... Sånne typer distinsjoner det jo ettertidens som rett til å komme med. Ja. Man har ikke noe rett til å komme med det, men så vi kan beskrive slutten av 1920-tallet I dag, for eksempel. Det å beskrive... den faktiske samtiden på den måten her gir litt mening I mitt hode. Du må ha avstand
for å kunne tidsmessig avstand, følelsesmessig avstand for å kunne si noe sånt. Og da det et perspektiv på en bestemt periode. Og det et bestemt perspektiv. Og tanken at det finnes veldig mange perspektiver vi kan ha på noe. Og så det noen perspektiver som får større gjennomslagskraft. Ikke nødvendigvis fordi de sannere, men de bare rett og slett mer populære. De får en popularitet. Ikke sant? Nettopp sitter og ser på en serie nå, Berlin-Babylon for eksempel. Fantastisk serie. Som viser 20-tallets Berlin, ikke sant? Og hvordan det kulminerer med krakken 29 og fremveksten av nasjonalsosialismen og alt som foregår. Men det å sitte og si noe sånt om sin egen samfunn, det tøvet. Sin egen samfunn, det tøvet. Og det tjener i beste fall bare en annen underliggende politisk agenda, tror jeg også, når man gjør det. Altså kriser er muligheter i stor grad. Kriser representerer økonomiske muligheter, og det representerer politiske muligheter. Det sa vel, så mye sa vel til og med Obamas rådgiver Emanuel. Aldri la en krise. Godt å spille. Ja, men den tingen tror jeg han har stjert fra en... Det høres veldig ut som det opprinnelig skal blitt uttatt av en brittisk politiker. Men vi i hvert fall i en krise nå, som du opptatt av. Og selv om vi ikke kan si definitivt hva det som skjer, så når jeg som lekperson og innbygger i et land i en krise, verste krisen siden krigen, så lurer jeg jo fortsatt på hva det som skjer. Hvorfor jeg så redd? Hvorfor jeg så usikker på hva jeg skal høre på? Hvorfor jeg så skeptisk til alt jeg blir servert, både fra høyre og venstre, og fra myndigheter og fra venner? Og ja. Hvorfor det så mye konflikt mellom meg og mine, og meg og de i sirkelen utenfor der? Og jeg vet ikke om myndighetene kjenner så mye på konflikten mellom meg og dem, men for meg det en konflikt der også. Og jeg tror mange har det som meg da. Så hvis vi ikke kan si noe definitivt om den krisen vi står i, hvordan angriper vi hverdagen da i forhold til... Nei, altså vi kan ikke felle en dom over det på en måte å si at det var nettopp den krisen. Altså jeg får veldig mye henvendelser av folk. Egentlig veldig mye fagfolk. Leger, jurister, psykologer. Faktisk nesten mer enn noe annet. Knyttet til sånne spørsmål. Mye leger som har et veldig sånn spørrende holdning, fordi vanligvis det første vi ser på for å finne ut om vi rent sånn epidemiologisk da, for det er det jeg snakker om her, det vanlige man tar utgangspunkt i er tall. Tall er viktig. Altså, og da går det på, er det en overdødelighet for eksempel da? Ja, nå snakker vi om korona, bare sånn tidligere. Ja, vi snakker om det som foregår. Hvis du med krise mener det som foregår nå, ja. Så må vi se på hva slags krise er. Ja, nei, grunnen til at jeg sa det spesifiserte det at det er jo, man kan jo argumentere på at det er en krise i USA som går på det med mange tid. Ja, okay. Ja, det er der er det jo andre ting som foregår. Ja, men jeg mener også det fletter seg inn i hverandre da. Ja, og det er vanskelig å vite hvordan det fletter seg inn i hverandre, og det man forsøker å gjøre noen ganger er å finne fast grunn under føttene, ikke sant, for å derifra å forstå hva som skjer og hvorfor det skjer. Og hvis man ikke greier helt å gi mening til det, så blir vi mennesker ganske redde. Hvis det hadde vært sånn at det var Ebola som hadde begynt å bre seg i Norge, med den dødeligheten, så hadde det vært en annen form for krise, mener jeg, i den forstanden at en ekstremt stor dødelighet. Mm. Ja. Folk hadde helt av seg selv skjønt at nå er det bare pass på. Så man måtte finne ut, har et slags ståsted for å deretter liksom finne ut hva som foregår. Også kan man jo se på, ja, Er det en overdødelighet, for eksempel i Norge nå? Og svaret på det er nei, det er det ikke. Det er tall som ligger. Hva er FHI, så det? Ja, det betyr altså at det har ikke dødd flere mennesker i år over hele linja enn i fjor. Han bryr seg utgangspunktet i hvor mange som dør. Nei, hva de dør av, men hvor mange som dør. Det dør ca. 110 mennesker i Norge hver dag. To av de
Altså, nei, 6 av de dør av lungekreft. 2 av de dør som røffelig av selvmord. Og så har du vel, hvis du går på hjertekar, så stiger det vel ganske kraftig. Og selvfølgelig, det gamle mennesker som i alt hovedsak dør, da. Ikke sant? Vi har jo en gjennomsnittlig levealder, og sannsynligheten for å, når du er gammel, sannsynligheten for å dø øker veldig kraftig for hvert år du lever. Så, og så er spørsmålet, så har vi, jeg sier ikke at det ikke er en pandemi eller en epidemi eller hva det for noe, så har vi den som pågår, og det som jeg alltid, siden jeg jobber med etikk, er opptatt av forholdsmessigheter med det vi driver med. Mm. Og det er, det kommer for eksempel et utsang fra en kronikk som er skrevet av noen fra Folkehelseinstituttet, jeg husker hvilken av setninger av typen ingen er trygge før alle er trygge, og for meg er det en veldig farlig politisk setning, fordi det legger ingen begrensninger for hva vi politisk kan gjøre for å skape trygghet, og det vil si sterke begrensninger på det åpne samfunn, som igjen skaper en ny form for utrygghet, som kan være dødsfall knyttet til den også. Lockdown-politikk, for eksempel, tror jeg på sikt vil slå ut på rusproblematikk, selvmordsproblematikk, voldsproblematikk, depresjoner, you name it. Fordi det å ha et samfunn hvor hjulene går rundt, hvor ting funker, er ganske bra for oss. Det å kunne forlate hjemmet sitt, det å kunne ha omgang med andre mennesker, det å møte folk og lukte på hverandre og sånt noe. Jeg er nysgjerrig på hva maskebruk gjør med oss, for eksempel. Det at man dekker til ansiktet sitt. Psykologene har jo gjennom flere generasjoner vært opptatt av inntoning, bekreftelse, det å bli bekreftet tilbake, hvordan ansiktet har den funksjonen, hvordan det ansiktsløse samfunnet, det maskerte samfunnet, hva det gjør med oss, det avindividualiserer oss, hva gjør det med for eksempel opplevelsen av ansvar, hva gjør det med håper å si fremvekst av vold, for eksempel, å sette mennesker i motsetning til hverandre. Det er mye sånn som foregår, og det har jeg hele tiden vært redd for. Ikke at man ikke skal gå og håndtere pandemien, men jeg er veldig redd for at man kan ha et ensakssamfunn. Mm. Samfunn som bare handler om én ting. Og da, det vi får nå, har jo fått det vi kaller et narrativ. En fortelling og en fortelling, den er ikke den fremtredende fortellingen fordi den er sannere enn andre, men for en større grad av tilslutning enn andre. Altså både mer populær enn narrativ. Og narrativ i dag går jo ikke på dødsfall, men det går på smitte. Mm. Og tanken er at smitte er ikke farlig for noen av oss, men det kan være farlig for noen, så vi skal beskytte de på den måten. Noen ganger kan narrativer bli så sterke at det blir ideologier. Det vil si, det er på det tidspunktet hvor det er forbudt å kritisere dem. Altså når du får en sånn ideologisering av samfunnet. Da er ikke kritikk velkomment lenger, og da har vi forlatt grunnpilarene da, i det åpne demokratiske samfunnet. Det som driver demokratiet videre, og det som driver demokratiet, er det samme som driver vitenskapen. Det er motstand, kritikk, opposisjon, krav om begrunnelse og saklighet og så videre. Og hvis vi ikke kan... Hvis vi bygger en fortelling som blir så sterk at den ikke gir rom for kritikk, så er det veldig farlig. Og da er det veldig mye som kan gå tapt. Og til viss grad, og det er det som skjer på sosiale medier, for sosiale medier er ikke offentlige medier. De er ikke offentligheter. Jeg driver å skrive en bok om det der nå, hvis noen vil gi det. Men det er, og dette er Hanna Arendts analyse, i det sosiale, så er det en helt annen grad av konformitet som regjerer. Du er mer enn, håper jeg, definert gjennom å tilhøre en gruppe, snarere enn at du gir til kjenne bestemte type meninger du har. Og dette pleies jo ganske sterkt av de sosiale medier. Og der ligger et summen av dette her, gjør meg på vakt. Hva slags type samfunn, og der, for meg er det en sånn type krise, det er en... på mange måter en slags politisk krise. Og det kommer en politisk dynamikk inn der som jeg tenker er farlig, og dette har jo Hans-Petter Graver, ikke minst, en av Norges fremste jurister, skrevet bok om allerede. Det at vi har en regjering i dag som styrer gjennom dekreter og pressekonferanser, altså ikke sant?
Så våre politikere får mange måter smakt på forbuden frukt I et demokrati. Altså det finns altså politikk handler om makt, og makt handler om å få ting gjort. Men det ikke politikere som får ting gjort, så makt handler egentlig om å få andre til å få ting gjort, få med seg. Den vanlige måten man forsøker å få med seg folk på gjennom overbevisning og argumentering og forklaringer og begrunnelser. Nå har de fått smakt på en annen måte, og det gjennom krav om lydighet. Altså kommandering. Å få med folk på den måten. Det folk villige til. Hvis de redde. Og det det som farlig man introduserer. Hans Rosling, svenske, han talmagiker, sa at altså, frykt hvis frykt brukes som et politisk virkemiddel, så forsvinner all rasjonalitet. Og det vel kanskje det som bekymrer meg, at man har gått ganske langt til å spille på frykt. I motsetning til hva man gjør, da, for eksempel som terror, så veldig, veldig farlig, men ikke vær redde. Det mye farligere om vi blir redde. Vi har jo sett dette utspillet seg mange ganger før, og må bare presisere det sitatet jeg brukte I stedet om at historien gjentar seg ikke nødvendigvis, men rimer ofte. Ta for eksempel kulturrevolusjonen I Kina, hvor narrativet som du nevnte var tydelig, og de som indre fiendene som truet sosialistiske staten kunne ødelegge hele samfunnet, så hvis ikke alle var på vakt overfor dem, så ville det få fatale konsekvenser. Det jo en drøy sammenligning, men det visse likheter. Ja, men ja, jeg skulle bare si, men det jeg føler jeg ser rundt meg, spesielt på sosiale medier, men også I tradisjonelle medier og måten politikerne snakker på, så det en sånn underliggende tone som jeg tolker som om de snakker om at nå er vi ikke I gamle dager, vi I fremtiden. Altså, under Mao så hadde de ikke kunnskap, de visste det var veldig mye basert på kvasikunnskap og persondyrkelse, og det var en irrasjonell politisk system da. Mens dagens samfunn, så vi I nåtiden, liksom. Vi vet hva vi driver med. Det noe jeg synes litt skummelt, at koblet opp med denne lydigheten som åpenbar, så det også en utbredt, synes det virker på meg, som en utbredt tanke om at vi tross alt I nåtiden, eller I fremtiden, vi det mest moderne samfunnet, og vi kommer ikke til å gjøre de samme feilene som de gjorde I Sovjet, eller I Tyskland, eller I Kina. Jeg tror det for vi vet så mye mer men om 100 år så kommer vi til å se tilbake på 2020 og le av mye rart som vi gjorde, og gråte kanskje også jeg tror det vi skal være klar over det var jo Platon allerede klar over at på mange måter demokrati en veldig skjør innretning og Platon var såpass klar over det at han var ikke en tilhenger av demokratiet nettopp fordi demokratiet var veldig lett å få til å falle sammen og erstattes av et oligarki. Det Platons analyse. Og det vi bare må være klar over nå også, det jo å forstå, vi har nok tenkt, håper jeg, etterkrigsgenerasjonen etter hvert som de bygde opp Norge og Europa og verden igjen, at demokratiet var veldig sterke. Men de nok ikke det, hvis man trykker på de rette knappene. Her det jo tonnevis av psykologisk forskning, for eksempel, som kan vise oss hvordan man kan frembringe lydighet hos mennesker, altså få mennesker til å handle på grunnlag av lydighet og ikke på grunnlag av begrunnelser og overbevisning. Masse psykologisk forskning der, hvor mennesker vil gjøre de utroligste ting. Vi vet ganske noenlunde greit hva som skjer hvis vi spiller på frykt. Vi vet at til viss grad at mennesker tror på det de blir fortalt, hvis de blir fortalt til mange noen ganger. Så det litt av farene. Jeg vil jo ikke sammenligne dem. Det ikke det, men med noen sånne tidligere totalitære, det jo ikke det jeg ute etter, men jeg vil si at det foregår, vi skal være klare over at vi leker litt med illen. Det jo en del annen ting hos mennesker at vi vender oss veldig fort til nye situasjoner I mange sammenhenger det en voldsom styrke men det kan også være veldig, veldig farlig
Og jeg tenker jo at utfordringer det åpne samfunn står overfor bør kunne løses ved hjelp av det åpne samfunn. Det åpne samfunn har, mener jeg, ikke bare en instrumentell nytteverdi, men det bør ha en egenverdi. At det viktig I seg selv. Og jeg tenker at det mye andre, og derfor har jeg vært opptatt av hele tiden dette med forholdsmessighet I mener om det vi gjør. At vi må regne inn alle mulige forskjellige, det regnestykket med å løfte ting opp mot hverandre, og hvor farlig noe opp mot hvor farlig noe annet og så videre. Og jeg tenker jo masse arbeidsledighet farlig, på mange måter. Jeg tror veldig mange mennesker sliter med mening I dag. Det veldig farlig. Ensomme mennesker ferdig med å bli enda mer ensomme. Det veldig, veldig farlig. Gamle mennesker dør alene. Ungdom mister alle sine fritidsaktiviteter. Altså, barn og unge mister muligheten til å besøke hverandre og være sammen. Det veldig farlig for den personlige utviklingen deres. Hva langtidseffekten av det? Vi må hele tiden kunne, og sånn kunne jeg fortsatt ganske lenge. Og da ble jeg veldig redd, hvis vi bare skal være opptatt av en sak. Så jeg har hatt lite behov for å si at denne pandemien finnes ikke av sånt nå. Jo, det gjør den. Men det jeg synes problematisk, det at det har slått inn en dynamikk her som gjør at det bare en ting vi skal være opptatt av. Og det tror jeg veldig potensielt veldig, veldig farlig. Vi slutter med det vi egentlig har delt mye med før. Hvis det et sted man har hatt ganske røffe konsekvensetiske analyser, da, kan du si, så det jo helsevesenet. Mm. Altså, eldre mennesker, det kost-nyttetenkning hele veien. Nei, den medisinen kunne nok redde livet ditt, men for dyr. Altså, ikke sant? Altså, den måten å tenke på veldig, og sånn bør det egentlig være. Nå du over, nå begge mine foreldre gått bort, og de ble over 80, og men vi opplevde jo et helsevesen som var som også det ikke noe jeg holder imot en gang altså, men hvor det var en helt klar tanke om at vel, dine foreldre gamle og gamle mennesker dør altså det perspektivet det til en viss grad vi også må ha med oss og det grenser for hvor mye penger man bruker på å redde et liv I Norge. Og det jo ikke noen ny tenkemåte. Altså en del sånne samfunnsmedisiner og sånt har jeg vært inne på det, at vi setter en pris på livet. Det må vi nesten gjøre. Og det at det perspektivet plutselig forsvant, det for meg en utfordring, noe jeg ikke greier helt å finne ut av. Hva det som foregår? Hvorfor gjør vi det plutselig? Jeg ikke noe konspiratorisk anlagt egentlig, men jeg bare lurer på hvorfor vi plutselig bare begynte å diskutere en ting når det berører så mye, og vi ikke tenker I termer av forholdsmessighet lenger. Og hvor det vi gir fra oss helt fra antikken av har blitt regnet som selve forutsetning for å kunne leve gode liv, altså gode samfunn. Et liv hvor du får lov til å bestemme over stor del av livet ditt, hvor mange du vil ha på besøk, hvordan du vil kle deg, om du vil, hvor du vil reise, om du vil bruke hytta di, og så videre og så videre. Og enda farligere om vi begynner å vende oss til det. Det kan godt hende vi gjør. Ja, for der kommer det begrepet, som jeg vet ikke om du kjenner det, men Nick Bostrom, sånn computer scientist type, hans begrep turnkey totalitarianism ja. Hvor det dukker opp en krise kanskje verre enn denne da, men la oss si ditt eksempel med Ebola og myndighetene globalt slår hodene sammen og enes om at nå trenger vi ekstremt inngripende tiltak, overvåkning filme folks hender og folks ansikter Og så går krisen over, og så det mange som dør, og så videre, men da allerede den... Da fortsetter vi med det. Da det allerede for sent å skru det tilbake. Ja. Og du var inne på dette med konspirasjonstankegang, som har blitt et veldig hett tema å diskutere, og
er videoer på sosiale medier. Hvordan overbevise din mor som tror på sataniske pedofile elite, eller de som ikke tror på klima, de som til og med tror at jorden flat, og så videre. Mm. Og man kan le av det. Men samtidig så viser jo den ganske relativt nye historien at vi har jo også grunn til å mistro styresmaktene i stor grad. Vi vet jo at Vietnamkrigen for eksempel både startet med Tonkin Bay, hva skal jeg kalle det, en konspirasjon. Vi vet at Vietnamkrigen fortsatte på en konspiratorisk måte, til tross for at Kennedy og alle de andre etter han visste at de kom til å tape krigen. Dette er jo lydopptak hvor de snakker om at de vet at de kommer til å tape, og det handler ikke om å vinne, men det handler om andre ting. Og ikke minst så vet vi jo hva folk som Assange og Snowden har avslørt, liksom at vi blir overvåket, og vi blir ført bak lyset av de som på en måte, de voksne da. Hvor stor grad tenker du at vi skal ha empati for denne voksne konspiratoriske tankegangen, og hvor stor grad tenker du at vi skal med alle midler motarbeide det? Finns det noen svar på det? Empati eller sympati? Empati betyr at jeg kan eventuelt sette meg inn i hvorfor folk tenker sånn. For meg er det, jeg antar vel i det alt vesentlige, ja, at politikk er litt sånn dirty business, det er jo ingen bombe. Ja. Jeg tror det noen ganger er noe med den politiske dynamikken, at den begynner å leve litt sitt eget liv. Og politikk handler jo selvfølgelig i større eller mindre grad, men også om gjenvalg. Ikke sant? Det handler om å komme ut med æren i behold. Det handler om det inntekt du skaper når politikk blir et massemediefenomen i veldig sterk grad, selvfølgelig. Jeg tror nok det mer å hente på den mennesker feilbarlige, rett og slett. Vi tar feil. Det ligger ikke i den politiske dynamikken å si at du tar feil. I forskning så ligger det til en viss grad der å si at vi trodde dette var riktig, men de sa ikke stemte. Men det ligger ikke i den politiske. Der må du komme ut med at du likevel hadde rett. Så det kan ligge, og det er mennesker vi snakker om, med de vanlige menneskelige svakhetene, med prestisje og alt det der. Jeg tror nok oftest mest på mer menneskelige forklaringer, altså menneskelige grunner. Jeg er nok mindre tilbøyelig til å tenke i retning av liksom James Bond Spectre og altså hele disse, den ene som, men at det foregår det vi kan kalle power grabs, altså, innimellom. Når det er kriser og det dukker opp muligheter, det kommer et vakuum. Det samme innenfor økonomi, selvfølgelig. Det er jo investor, altså, ikke sant? Hvor det plutselig muligheten til å gjøre et kupp, ikke sant? Så jeg tror det er mye sånt det å snakke om. Men det var vel Bismarck som sa at hvis du vet hvordan pølser og politikk betyr, så får du aldri mer en god natts søvn. Og det skyldes det viste at politikk blir til gjennom masse forskjellige former for hestehandler, mange rare hensyn som tas. Jeg tror nok mennesker som kommer inn i politikken får en veldig bratt læringskurve med en gang på grunn av det. Så jeg er nok mer der, men jeg er nok noen ganger redd for situasjonen, typiske politiske dynamikken vi har nå. Nå er liksom, altså partiene i posisjonen går ut med en politikk, og opposisjonen skal jo kritisere posisjonen. Og vanligvis så er det, går det ut på at posisjonen gjør for lite. Det er posisjonen påstand. Gjør feil eller gjør for lite. Så når de skal ta tak i posisjons koronahåndtering, så må det være at de gjør for lite. Det blir gjøre mer. Da blir det en egen dynamikk der, som til slutt blir litt frikoblet. Og så skal vi huske på at forskningen er ikke fristilt for dette her. Ikke sant? Den påvirkes også. Vitenskap er også, altså vitenskapen er fallibel. Vitenskap er i prosess. Du kan ikke bevise at teorier er sanne, du kan bevise at det er usanne i beste fall. Så det åpnes for mye, og det eneste virkelige
bolverk vi har med dette her er nok transparens, altså offentlighet knyttet til det, at det legges frem. Men typisk selv i Norge så vil jo posisjonen, den som posisjon, ha minst mulig, det alltid en dynamikk, minst mulig innsyn. Snakk med journalister som forøker å få innsyn. Og det der jeg litt redd for disse unntakstilstandene, at det kan komme en dynamikk inn hvor du får ikke snudd lokomotivet, liksom, rett og slett. Det ikke det at noen har onde viljer, og kanskje alle har beste hensikt, men likevel så får du ikke snudd lokomotivet. Det sånne type situasjoner som, og så vender vi oss til det. Ja. Kan du se et scenario hvor disse tiltakene, restriksjonene, inngripen i frihet som fører til arbeidsledighet og overgrep og mer rus og mer selvmord og alt mulig, at det kommer til et metningspunkt hvor så store deler av befolkningen og selvfølgelig vaksinmotstanden også, den jo sterk, og det kan vi snakke om etterpå, men at vi kommer til et metningspunkt hvor vi går fra helt lydige til total opposisjon. Nei, ikke nødvendigvis dessverre. Det det som ikke nødvendigvis. Problemstillingen i Norge er jo at jamt over så et flertall av nordmenn økonomisk trygge oppi dette her. Ikke sant? De jobber i stat og kommune. Og alle som tar de vesentlige beslutningene er helt økonomisk trygge. Men hvis du kunne sagt at alle i samfunnet var like økonomisk utrygge som en vanlig restauranteier, det har vel da skjedd. Men sånn det ikke. Så den økonomiske tryggheten ligger der. Og Norge jo økonomisk sett et trygt land. Så det kan godt hende vi... Og det kan godt hende vi som sier, ja, men på grunn av dette her så kan vi håndtere en hel masse andre problemer. Ikke sant? Skjønner du hva jeg mener? Du kan få fått en aksept for å bruke dette her for å løse problemet. Så, men jeg vet ikke selvfølgelig. Men det jeg bekymret for er jo at som hvis vi peker tilbake til gresk antikken, altså grunnleggende elementet som har vært i stedet for at vi skal kunne leve det man tenker å leve gode liv, altså retten til å drive stor grad av selvbestemmelse, at man begynner å vende seg til at for at du skal få det trygt så må du trade vekk selvbestemmelsen din. Og det og at man skal begynne å vende seg til det, og det kan være både politiske og økonomiske grunner til at det interessant. Men jeg tenker at det gir fremveksten av et samfunn som ikke til det bedre. Og det jo det at man skal kunne vende seg til det, altså både politikere og befolkningen vender seg til en annen måte makt blir utøvd på. Det jo kanskje det jeg mest redd for. Ja, du hadde jo han ene statsepidemiologen i England i SAEG-rådet, eller hva man skal kalle det, som gjorde et intervju med, ja, det var vel Times of London, hvor han sa at endelig, vi trodde aldri dette kom til å skje, men endelig så befolkningen klare for at vi benytter oss av virkemidlene som Kina kun har hatt muligheten til å bruke før nå. Da. Mm. At, han jo ikke politiker, eller, altså, han, slik det fremstod når jeg leste intervjuet, så tenkte ikke han at han sa noe veldig radikalt, men at han så det på som en lettelse at nå kan de endelig ta i bruk kinesiske metoder, da. For befolkningen liksom myknet opp og klare for det. Jeg tror ikke at noen har gått inn for å myke opp en befolkning, så jeg tror ikke så mye på det. Men det kan godt hende. Så jeg vil passe meg veldig for å si at her noen som har planlagt dette her for å altså, gjøre sånn og sånn. Men jeg tror at det kan være en dynamikk i det. Som i praksis så er det noe sånn som kan utvikle seg. Jeg tror også at befolkningen på det tidspunktet ser tilbake og sier at det egentlig bedre nå, for vi ganske flinke til å gi mening, og vi flinke til å vende oss til ting. Og jeg redd for at det noen grunnelementer i det åpne samfunn, åpne demokratiske samfunn, som går tapt, eller som på lisom. Litt det samme som å si at ja, vi har ytringsfrihet i Norge, men så lenge ytringene foregår i sosiale medier, så det en papirtiger likevel, fordi den blir ikke praktisert, fordi det mange grunner til at folk ikke gjør det. Det kan være konformitet, det kan være at det blir tatt ned på forskjellige steder og så videre. Og det er litt det. Vi får et liksom åpent samfunn. Det nok de tingene, ikke for at det noen som har planlagt, eller noen som planlegger verdensherredømme, eller alt det. Det sikkert noen som gjør det, altså for all del, men at det ikke det. Eller mange som gjør det, selvfølgelig. Men det mer at dette her begynner å utvikle seg
litt sånn Hannah Arendt kaller ingen særdømme. Altså det bare begynner å utvikle seg av seg selv. Mm. Mange bekker små liksom glir inn dette her, og til slutt så sitter vi med et samfunn vi egentlig ikke ønsket, men vi finner egentlig ikke ut hvordan vi skal komme tilbake til, til det samfunnet som, som vi tenkte var et godt samfunn. Og så tenker vi på at det er nesten en sånn form for nødvendighet som gjør at vi ikke kommer dit. Ja, og siden Nietzsche erklærte Gud død for 150 år siden, eller hva det er, ja. Så har jo det oppstått på en måte tomrom da, som religionen ga til veldig mange mennesker, spesielt i Vesten. Mm. Den meningen som Gud ga til mange mennesker som kanskje ikke ville følt at livet hadde noen mening utenom, som må fylles med mye. En av de trendene jeg synes jeg ser, som kanskje forsterkes enda mer med sosiale medier, er jo at individene i samfunnet blir stadig, dagliglivet blir politisert. Da. Altså, politikken kommer inn i individenes liv på en mye sterkere måte. Jeg frykter at også med sosiale medienes dynamikk, da, hvor det er de store overskriftene og de veldig emosjonelt ladede beskjedene som får størst rekkevidde, at folk, flere folk begynner å knytte sterke standpunkter som opponerer andre sterke standpunkter opp mot meningen med livet. Da. Sånn at, jeg tror... For eksempel vaksinemotstand, da, at det har gått fra å være litt sånn obskur hobby på Nesodden, så å si, til å bli nærmest en ny religion. Han, Torkel Brekke, har vel også snakket om antirasistiske bevegelser som en slags religiøs vekkelsesbevegelse. Trump-velgere fremstår nærmest religiøse. Ser du en fare at vi bytter ut det vi hadde før av mening i livet med abstrakte og kontroversielle og til dels kanskje farlige synspunkter og knytter de opp til liksom. Ja, altså for det første, det finnes ikke synspunkter er ikke farlige. Hvis du tar det til handling så kan det være farlige synspunkter. Det liker ikke setningen farlige synspunkter. Det er synspunkter. Men når det er sagt så kan du si at det var en som sa at når folk slutter å tro på Gud så er det ikke sånn at de slutter å tro men de begynner å tro på hva som helst. Og det er mer kanskje mer åpen for. For meg da så tenker jeg at styrken I alle fall, jeg jo kristen, for meg da, kristendommen, jo at troen på Gud, det, håper jeg å si, frigjørende I den forstand at du forholder deg til en makt som sterkere enn staten. Altså, staten ikke alt. Altså, politikken, som du sier, ikke alt. Det noe som sterkere. Og, håper jeg å si, det kan være en ganske frigjørende posisjon, egentlig, og du gjør deg man blir mindre sårbar av det. Det noe som sagt at uten kristendommen, eller uten religion, da, så har du statism, som det det som ismen. Og jeg har jo, for meg jo det, filosofi I sin alminnelighet et frigjørende prosjekt. Det det å ta et annet perspektiv, og prøve å si at det et systematisk forsøk på å forstå det du allerede kan, men som du kan så godt at du har sluttet å legge merke til. Det en endring av perspektiv, innta et annet perspektiv. Og for meg så representerer nok Guds tro også det, eller det ikke derfor, men det har det som en ganske ålreit konsekvens, at det finnes et litt annet ståsted, hvor det finnes, som også frigjør oss litt for staten, og frigjøring nødvendig for å bedrive kritikk på en måte. Du må fri deg for å kunne ha et annet perspektiv for også å kritisere, og derfor så tenker jeg at nå jo den sekulariseringen vart en stund da vi jo liksom tilbake til før opplysningstiden omtrent sagt og sikkert og lenge var sekulariseringen bra for det var den frigjøring fra den makten kirken hadde ja, kirken måtte også religion må kritiseres for all del altså. Religion må også kritiseres Men så etter hvert så gled det, den avhengigheten av kirken gled over I en annen type avhengighet, for det et sånn nullsumspill det også, til at du etter hvert fikk individen, og så fikk du fremveksten av ganske sterke stater. Og nå får vi fremveksten av litt en tro på den sterke staten. Selv I Norge så har vi et høyre parti som utgangspunkt rent ideologisk skulle være et annet sted. Altså den ikke... Liberalistisk. Ja, men som tar ganske sterke grep. Så jeg tenker jo at
Det kan hende at Heidegger hadde et poeng når han sa at det bare Gud som kan redde oss. Men jeg vet ikke om han da tenkte, men dessverre finnes det ingen Gud, eller hva som fulgte videre. Men det ligger noe der, og det kan godt hende det vi ser fremover nå, kommer til å se en ny tilbakemelding til religion også, til en viss grad. Det var jo litt, det var et litt sånn maniert, eller kanskje si tåpelig tenkt scenario som sirkulerte en stund om at verden kaotisk, og vi trenger et prosjekt, liksom, typ at vi blir invadert fra ytre rom, og alle kan slutte seg rundt et mission om å stå sammen for å, altså Independence Day, da. Jeg tror noe av problemet med det moderne samfunnet, som ganske sekularisert, det sliter med å gi mening. Ta terror, for eksempel. Når det skjer terrorhandling, så står politiske ledere frem og snakker om det meningsløse terrorene, og de til og med grenseløse, fordi terror er hinsides forkastelig. Det er helt for jævlig, men det er ikke meningsløst. For de som utfører den, er det ekstremt meningspotent. Det er det som er farlig med radikalisering, ikke sant? Det gir sterk grad av mening. Og det er klart at det finnes de analyser som sier at når Gud går tapt, da, så forsvinner et grunnlag for mening i det guddommelige, som gjør at mennesker jakter på de rareste steder og setter i gang de rareste ting. Og det kan nok være kanskje en analyse som har noe for seg. For igjen, mennesker gjør ikke meningsløse ting. De søker mening. Og folk bedriver terror for å finne mening. Og da sier jeg ikke at det er bra at de gjør det, men jeg sier at det er ikke meningsløst. Det er en måte å fylle livene sine med mening, men det er en svært kritikkverdig måte, mildt sagt, å fylle livet sitt mening på. Og det er, så det er, vi er i en sånn eksistensielt vakuum, tenker jeg, til en viss grad. Som gjør oss kanskje sårbare. Og holdt på å si hva som vil dukke opp. Er det de nye identitetene som lever i de sosiale mediene? Er det der vi søker det, ikke sant? Hvor vi tilhører grupper og identiteter. I møte med Gud så er vi jo individ. Vi er ikke identitet. Men nå gjetter jeg, men det ligger nok noe der som vi skal i hvert fall se noen konturer av fremover. Du reagerte litt når jeg sa farlige synspunkter, men, og det skjønner jeg, er helt enig. Men det er jo en tendens nå til at vi ser veldig mye diskusjoner, også spesielt kanskje på nettet, hvor man veldig raskt er fremme og påstår at folk sprer farlige ideer. Vi snakket om Rosens navn i stad. Det var farlig å finne den boken om humor, fordi det var jo farlig, for da døde du. Ja, det var giftig blekk. Ja. Det er et fjollet eksempel, men det er et godt eksempel. Jeg ser tendenser til en sånn type retorikk og en sånn type narrativ, da, hvor uenighet er farlig. Vi så Bent Høie på debatten når Fredrik Solvang spurte om masker var vitenskapelig bevist, hadde en god effekt. Da kan man jo nevne at Fauci og til og med Verdens helseorganisasjon noen måneder tidligere mente jo at masker ikke hadde en god effekt. Og FHI. Og da svarte jo Høie, som kanskje tipper jeg vil bli stående igjen som en sånn, et vannmerke i norsk. Jeg skrev en kronikk i VG om akkurat det. For lytterne, hva var det han svarte? Nei, han sa at du skal ikke stille spørsmål. Ikke sant? Han kom ikke med, det normale ville vært at han kom med en begrunnelse, hvor han kunne sagt for eksempel, ja, det stemmer det, men den politiske avveiningen er noen gang sånn at syk og sånn er politikken, og det synes jeg ville vært helt greit, egentlig. Politikk er noe annet enn vitenskap, ikke sant? Men det han sa, at du må ikke stille det spørsmålet. Hva man hadde svart, det epidemiologiske vitenskapelige rundt masker er en del dissens rundt, men vi har kommet frem til etter grundige politiske avgjørelser at symbolske med masker vil hjelpe oss i vårt politiske prosjekt om å okay,
Ja. Hvis han hadde svart det, at dette er symbolpolitikk som veldig effektiv og vil hjelpe oss å... Han kunne svart det, men det klart det ville vært et litt dumt svar, for en gang du sier noe av symbolpolitikk, så det veldig vanskelig å si at det blir... da blir det ikke det, ikke sant? For da slipper du katten ut av sekken. Men han kunne svart at ja, altså rent epidemiologisk vitenskapelig så det dissens uten maskebruk, men vi leter med lys og lykt etter alt som kan ha en eller annen form for virkning, stor eller liten, så vi har falt ned på dette. Det ville vært det naturlige politiske svaret, og jeg vil si at det var et umodent svar, svært kritikkverdig svar. Jeg skrev en kronikk om det i VG omtrent dagen etter. Jeg som er en av de, jeg tror det helt rett det, står som en av de mest tankevekkende setningene i den perioden her. direkte angrep på journalistikk, selvfølgelig direkte angrep på hver var som plakatens 1.2 eller noe sånt. Så ja, og bare det at han at han ikke engang at han sa dette her, altså at han ikke engang bare så var sånn at han hadde lyst til å si det, men han faktisk sa det, men ikke stoppet seg selv, er jo tankevekkende. Det er ikke norsk politikk stolteste øyeblikk, for å si det mildt. La de 100 blomstre, bare ikke maskeblomsten. Ja, men jeg er veldig redd for sånne sammenligninger, men jeg synes at det er veldig konkrete. Ja, men jeg får lov. Ja, du får lov. Det er en konkret hendelse. Han sa det. Det skulle han ikke ha gjort. Og jeg mener til og med at han skulle ha sagt unnskyld etterpå, fordi han gjorde det. For det politisk sett veldig farlig. På det tidspunktet der, så går man over i noe annet. Det vil si at politiker i posisjon, han en statsråd, har enorm makt. Altså, i prinsippet er det sånn at en av statsråds kollegaer er sjefen til Fredrik Solvang, i sånn ytterste ledd, ikke sant? Mm. Og det er veldig, veldig problematisk. Nå fikk han en del medfart. Til og med Anine Kjærhul fikk ut etterpå og sa at her er det noen som avslører seg. Så det vil henge ved ham i mitt hode. Men denne type dissens som Fredrik Solvang utviste et eksempel på, det har vært overraskende lite av det. Ja, du kan jo si det sånn at i Norge er et land som skårer veldig høyt på tillit. Vi er et veldig tillitsfullt folk. Det er i mange sammenhenger veldig, veldig bra. Det gir lave transaksjonskostnader i samspillet med mennesker. Lett å få gjort ting. I Norge har vi til og med høy tillit til politikere våre. Det er nesten ingen som har. Men altså, det har vi. Det er også bra. Vi har få kontrollmekanismer. Det er i utgangspunktet bra på en måte. Men det kan også være farlig. Så i utgangspunktet så er det sånn at vi i Norge, staten er vår venn og ikke vår motstander. Det er bra. Det. Men det kan i noen situasjoner føre til at vi ikke får kanskje den type utfordring og diskusjon som vi ville vært igjen med. Og det er som alt når vi driver med filser. I mange sammenhenger så er det veldig gode egenskaper ved Norge, men i noen situasjoner så kan det være egenskaper som gjør at vi får mindre diskusjon enn det vi burde hatt. Du kan si mange bra ting om konformitet egentlig også. Mange situasjoner konformitet fungerer utmerket, men i andre sammenhenger kan det være problematisk. Det er litt... Det, vi skulle nok kunne hatt mer diskusjon. Jeg har ikke noe klager, for jeg har fått lov til å diskutere forferdelig mye. Så jeg har fått lov til å trykke mine tanker, eller fått dem på trykk. Men det er klart at også så har vi jo en tradisjon i Norge for at vi tenker at det som kommer fra den politiske posisjonens hold, og det som kommer fra statens hold, holder vann. Vi tenker det. Og det er jo også bra, men vi kan bli for flinke til å tenke det noen ganger. Vi bør ha diskusjon, og det er vi ikke så gode på alltid i Norge. Vi sliter litt med det. Ja, altså, jeg tenker, du har jo sagt det til meg også, du er jo vokter dine ord vel, og du ønsker å beholde din stemme, og du er profesjonell tenker og formidler, så jeg er ikke overrasket over at den dissensen du har utvist ikke har fått noen større reaksjoner, men de fleste der ute som sitter på sine Facebook og Twitter er jo helt vanlige mennesker som ikke er trent opp eller lært opp eller raffinerte nok til å presentere sine kritiske innspill på kanskje den ryddige, modne måten som du gjør, og
jeg ser en fare ved at vi får en slags ja, en klasse da med mennesker, ikke bare i Norge men i andre land som også sliter med det samme, kanskje spesielt i USA hvor de som går imot det hovednarrativet hvis de tjener litt for langt til høyre eller venstre eller noe konspiratorisk blir stemplet som subversive og farlige og at de må stoppes da. Ser du den samme faren? Ja, altså nå mener jeg at alle burde være i stand til å være saklig og vokte sine ord. Jeg mener at man skal gjøre det. Jeg synes problemet med sosiale medier er jo at det er et sted du skyter fra hoften og ikke egentlig får tid til å tenke deg om. Det er jo en lissepasning til ikke å tenke seg om. Det er litt av problemet. Så jeg synes jo vi mennesker skal gjøre det og ta en liten tenkepause før vi liksom hiver oss ut på å reflektere. Det tror jeg alle er i stand til å gjøre den litt sånn rent som kommensensisk. Men det er klart at det jeg kanskje synes er jo at blant akademikere i Norge, de som da driver mer med det, så skulle jeg ønske at det var en større grad av lufting av synspunkter, som ville gjort at andre mennesker kunne finne igjen sitt synspunkt, flere synspunkter i mediene, uten at noen av de var farlige eller straffbare. Og se at her er det uenigheter. Altså, i vitenskap er det stor grad uenighet. Folk er kjempeuenige. I politikk er det stor grad av uenighet. Folk er kjempeuenige. Og hvis folk greier å identifisere flere posisjoner, og sier, oi, der kom min posisjon, så tror jeg det kan fungere ganske bra. Slik at du ikke sitter og tenker at her er det, altså den hjelpeløsheten du kan skape hos befolkningen, hvis ikke de som de bør diskutere faktisk de diskuterer, åpent de diskuterer seg imellom. Og det er jo det som skulle være mediens hovedoppgave, det er jo hver varsomplakatens ansvar, ikke sant? Det er journalistikkens ansvar, det, å løfte frem forskjellige synspunkter. Det er journalistisk ansvar. Og jeg tenker kanskje at man kunne vært flinkere der, og da er det en sånn type utspill vi fikk fra Høie, veldig kontraproduktivt, ikke sant? Men kan du være enig at det har oppstått en dynamikk, kanskje også det, i forbindelse med sosiale medier, at å uttrykke dissens, enten det handler om syn på korona eller syn på rasedebatt eller kjønn eller mange av disse tingene som er veldig oppe i diskusjonen nå for noen oppleves å ha så potensielt store negative konsekvenser i den private sfæren da. Ja. Typiske eksempel er jo hun eller det typiske tidlige eksempelet var jo hun som fløy til Afrika og ja. Rittritt, nå får jeg vel, nei, jeg får vel ikke AIDS, for jeg har hvit hud, som har en dårlig spøk, og landet til å miste jobben, og miste alle venner. Og det er et, kanskje litt flåset eksempel, men du har jo den nye eksempelen nå, fra han jeg skal intervjue etter deg, Mark Crispy Miller, som er foreleser propaganda på NYU, som blir forsøkt sparket fordi han nettopp stilte det spørsmålet som Fredrik Solvang stilte til Bent Høie om maskebruk. Og da, når den kontroversen startet med bare en elev på Twitter med 70 følgere som spammet Twitter om at foreleseren spredde konspirasjonsteorier om masker, ledet jo da til en full granskning av alt han hadde sagt opp gjennom hele sin karriere, som ja, tydeligvis inneholdt noen rare ting da. Men samtidig skummelt at det skal få så store konsekvenser for en akademiker at det at han har hatt annerledes synspunkter og stilt kritiske spørsmål viser seg og kan lede til å miste jobben og hvilket signal det sender da til andre akademikere eller journalister. Jeg tror at noe av problemstillingen ligger nettopp i de sosiale mediene, jeg tror, som ligger i det sosiale. Han har jo tatt en analyse av det sosiale for 60 år siden, som egentlig... Det sosiale ser ut som en offentlighet, men det er det ikke. Det sosiale rom er noe annet enn et offentlig rom. Og jeg tenker at det sosiale rom, det er et sted hvor du uttrykker... du gir til kjenne... din gruppetilhørighet ved å gi til kjenne din identitet, mens det offentlige rom er et sted hvor du gir til kjenne din individualitet, ved å gi til kjenne dine meninger. Så jeg sier at i det sosiale rom så dyrkes flokken,
i mye sterkere grad. Og det det handler om. Det kan se ut som diskusjoner, men det mer å flagge identitetsmarkører i sterkere grad. Og da ikke kritikk kjærkomment. Kritikk å melde seg ut. Og det litt av problemet. Mens det gamle offentlige rom, på 70-tallet så skulle man diskutere å være uenig. Det var en greie, ikke sant? Altså, unge mennesker, fremover som mennesker, skal diskutere å være uenig. Mens i dag skulle de flagge enighet. I Romerike så skulle man vel ikke gjøre annet. Det var ikke rett. I Romerike så var det vel ikke annet man skulle gjøre. Eller leske antikken på torget, ikke sant? Og det det som problemet, at dynamikken i sosiale medier har blitt den nye dynamikken som har erstattet offentligheten. Egentlig. Og det kjempeproblem. Og der det en merkelig blanding av konformitet og narsissisme som herjer i de sosiale medier. Som gjør at det et sted hvor du flagger identitet og enighet og tilhørighet. Og ikke noe annet. Og det den funksjonen det har, selv om det til syvende at den ser ut som vi fører veldig mange diskusjoner. Og det gjør vi også, men det har allikevel den funksjonen. Så sånn sett sosiale medier litt sånn slangen i paradis også. Kan være veldig ødeleggende. Mens i det offentlige rom så når vi hadde, det ikke så langt tilbake, jeg husker i gamle dager når jeg skrev kronikker, så skrev jeg en kronikk, og så var det noen som leste den og tenkte at det der skikkelig uenig, og Gud hjelp meg hva det han sier. Og så tenker de sammen 2-3-4 dager, og så skriver en motkronikk, sender den til redaktøren og sier, ja, ok, vi kan trykke den her. Og så det flere mennesker som har tenkt seg litt om, som driver på, ikke sant? Det helt borte. Og derfor så får du disse vanvittige sånne gruppene som reagerer, konformiteten, og så får du avskyreaksjonene i stedet for uenighetsreaksjonene. Ja, og krav om at folk skal bli... Ja, du får det. Jeg skrev en kronikk for et år siden som heter Nye intoleransen. Altså en ny fremvoksen intoleranse. Det liksom ikke sånn at jeg håper å si jeg dypt uenig du sier, og jeg vil slåss til min død for din rett til å si det. Det det stikk motsatte. Og det det som kommer... Og det har noe med dynamikken i sosiale medier å gjøre. Og da blir vi lett offre for... igjen, det ser ut til lokomotiv, som det ingen her som går inn for det, men det den funksjonen du til slutt får. Og det det. Det som ikke dreper oss, må vi passe på at ikke kan nesten drepe oss en gang til. Ikke sant, ja. Men har du gjort deg noen tanker om oppi det hele om... høyre-venstre-aksen snakket litt med Charlotte Haug som inne på noe av det samme som, fra et annet perspektiv da, men om at en del av disse tilsynelatende ikke-politiske sakene har blitt politisert på en veldig polariserende måte, for eksempel dette med masker at i hvert fall i USA, men det virker som det pipler inn i Norge også etter hvert at venstresiden bruker masker, og høyresiden bruker ikke masker. Ja, jeg tror jo det som til en viss grad skjer jo selvfølgelig at politiske partier også vil få en politisering ut fra en sånn identitetsgreie. Så høyre og venstre jo ikke lenger navn på partier egentlig, ikke sant? Altså det er labels, det er merkelapper vi bruker. Men det jo det som kanskje, selv om masker har, la oss si at masker har en funksjon da, så den diskutert. Litt, så kan man si at en av problemene med masker at man setter mennesker opp mot hverandre, altså man legger til rette nettopp for at mennesker settes opp mot hverandre, som problematisk. Og der igjen kan det bli en ny type dynamikk. Og grunnen til at du bruker det, eller ikke bruker det, i begge situasjoner konformitet, snarere enn saklighet. Og det litt av... Og sånn sett kan man si at politiske partier vet vi også jakter på saker. Politiske partier jakter på saker. Og hvor jakter de på saker igjen? I de sosiale medier. Det der de skal drive politikken, i større grad. Og så spørsmålet hvordan de kan tappe inn på. Vi ser at det visse ting som driver mennesker mer enn andre ting, og hvordan de kan tappe inn på. Sånn? For det også politiske partier ute etter, hvordan vi kan gjøre oss tidsriktige. Og så får du... Og igjen så får du en situasjon hvor lokomotivet begynner å bevege seg i veldig, veldig kraftig i en retning uten at noen helt sikkert vet hvorfor, men det gjør det altså. Og det jo
si, i verste fall en sterk svekkelse av hva det politiske handler om, og du får en sånn gjennompolitisering av livet ditt, altså, ikke sant? Det er, hva du kjøper, ditt forbruk jo politisk, ikke sant, tenker vi, og, det, og igjen, det veldig mange måter å uttrykke politikk på, en måte å uttrykke politikk på i dag, for noen mennesker har blitt å si at andre bør ikke få uttale seg. Altså, det nesten en politisk posisjon. Altså, det nok nå posisjon. Og da vi jo, håper å si, fullstendig koalisjonskurs. Det derfor jeg sier at jeg liker ikke sendingen farlige ytninger, farlige tanker. Jeg tenker at det ikke det handlinger er farlige. Men ja, når du møter tanker så må du, og ytringer, så må du møte med motytringer. Men du må jo, hvis det farlige, så burde det være ganske enkelt for deg å, argumentere imot det. Og knekke av argumentasjonen. Men det enda enklere å få et selskap som har ansatt vedkommende til å fjerne vedkommende. Ja, og det er jo ingen som egentlig ønsker en sånn, det er jo ingen som egentlig ønsker det. Det er det ikke det? Nei, hvis du spør mennesker, tar en spørreundersøkelse i Norge og spør, bør du miste jobben din hvis du gir til kjenne politiske oppfatninger? Så tenker jeg at kanskje veldig mange vil si at nei, det burde du ikke. Men kanskje har det vært en endring. Kanskje har vi gått at politiske oppfatninger bør ha konsekvenser. I så fall er det et resultat av en sånn type utvikling vi ser nå. Men dette er jo problematisk, og da har vi også kommet til punkt hvor ytringsfriheten er en papirtiger, ikke sant? Den står skrevet et sted, men den ikke i reell og i virksomhet. Det en utvikling vi skal være veldig bevisste på, for vi ønsker ikke det. Men selv frihet, i hvert fall ytringsfrihet også, har blitt politisert, i hvert fall i USA, at hvis du begynner en setning med, som handler om ytringsfrihet, så det nærmest en sånn dog whistle om at du støtter Trump. Ja, mange. Det blir et identitetsmarkør igjen. Er ikke det absurd at sånne store elementære størrelser som frihet og rettferdighet og sånn blir partipolitikk, eller i hvert fall? Ja, det ikke partipolitikk, men de markører for en gruppetilhørighet. Ikke sant? Og det det som skjer i sosiale medier. Alle sånne utspill blir markører for en gruppetilhørighet snarere enn en personlig overbevisning og en meningsytring. Som en meningsytring som ikke ment som en markør for en identitet eller gruppetilhørighet, men som ganske enkelt en meningsytring, vil automatisk føre deg over igjen i en gruppe. Og det jo det som det problemet når det sosiale får sånn hegemoni. I motsetning til det klassiske offentlige rom, hvor vi diskuterte å være uenige. Og det blir styrt på en annen måte. Og det jo det litt det samme greia som vi diskuterte å få pluralitet i eteren, ikke sant? Utfordre monopoler og så videre, så får vi pluralitet, og så blir det mer konformt. Sosiale medier, litt, du kan ytre deg på veldig mange måter, men på mange måter det blitt mer konformt. Eller du har flere som du finner ikke... Individer får ikke lov til å være individer lenger, selv om du selv kommer med en betraktning som din personlige overbevisning, så vil den betraktningen fort plassere den bestemt gruppe, og så vil ikke være så interessert i den ytringen lenger, men bare visste ikke at du tilhører til den gruppen. Og så vi ferdig med å diskutere, egentlig. Vi flagger bare identiteter. Mens i gamle dager så tenkte jeg at identiteter var noe vi skulle overskride. Det vil si at min identitet som, håper jeg, det kjønn jeg og den alderen jeg og der hvor jeg er født og alt dette, noe jeg kan overskride gjennom slik at vi gjennom det allmennmenneskelige, slik at det ikke har noen betydning, vi kan bli enige uavhengig av det, ikke sant? Mens i dag så vil man si at nei, det kan vi egentlig ikke. Altså, det en tendens da. Og igjen så ligger dette sosiale der som en sånn veldig utfordring. Er du optimistisk i forhold til denne utviklingen? Blir det verre før det blir bedre? Ja, hva skal jeg si? Det var Carl Jasper som sa til Hanne Arendt en gang at du tegner et dystert bilde, men du etterlater oss ikke helt uten håp. Og håpet ligger for meg i håpet sin menneskelige antropologi. Vi har hatt... det mennesker i frihet har vist seg å være det mest bærekraftige. Så får vi se. Men det opp til oss. Det ikke opp til noen andre. Verden blir aldri det samme igjen, det flere som har sagt. Det har den antagelig aldri vært. Så det at det foregår utvikling ingen overraskelse.
Hva ditt råd til oss som sitter i de ganske hjemme og ikke får besøk og redde og skeptiske etter hvert og svekke tillit til de som styrer? Ja, hva skal jeg si? Jeg tror jo da at hvis du utilfreds med det som foregår, så bør du protestere og si fra, skrive, snakke. Altså, da må man, hvis man uenig i det som foregår, så bør man jo ta tak i det. Men jeg frykter jo da konsekvensene, både sosialt og profesjonelt. Jeg frykter å... Da kan du finne en måte å gjøre det på, hvor du greier å holde deg, ikke sant? Man skal være fornuftig, men man skal likevel utfordre. Man skal likevel utfordre til enhver, hvis ikke vi har et system der hvor det bestående utfordres av borgerne, så er det problematisk, og det bør vi fortsette med. Makt skal alltid utfordres, om det er politisk makt, eller religiøs makt, eller sosial makt, og så videre. Det må utfordres. Tusen takk for at du var med oss, Einar. Veldig hyggelig. Vi runder ut 2 timer nå. Det var mer enn vi hadde trodd. Ja. Jeg håper og tror at folk får litt mer å tenke på. Så håper jeg du kommer tilbake når det lockdown over, så kan vi gjøre opp status. Ja, gjøre opp status og se hva var det som egentlig skjedde. Landsviker opprør, neida. Yes, tusen takk. Bare hyggelig.